Even Hovland med oss I dag. När vi kör över Mjällby och vinner väldigt enkelt här I kväll. Ja, vi fick en god start. Vi fick pressa det långt ner. Det blev springande mycket emellan. Då vet vi att hur länge tid går till varje plats ner och vi är så pass bra på hemmaplan att då får vi det vi tänker och det 2-0 till pausa och så kontrollerar vi in. Du ser, det inte intresserat att angripa oss nästan heller, så vi levererar en bra på kamp idag. Du får en scoring, du skulle ha haft en till. Ja, men jag vet inte vad som sker för det. Men det viktigaste är det så får vi hellre ta fler I löpet av säsongen, inte brukar det upp ändå. Dere spiller en fantastisk morsom angrepsfotball og har noen vanvittige unge gutter foran der. Ja, vi har et fantastisk lag, og det vokser opp, vi får opp talent og får en fantastisk utvikling. Nå får de mulighetene her oppe på hjemmebane, og det faktisk godt at vi tar sjansen, for at, vi trenger alle når vi skal ut I kvalik når vi vinner det I øst. Dere I toppen igjen I år, der vant ligaen veldig overraskende for mange I fjor. Hva ambisjonen I år? Nei, vi må jo henge med der. Nå det klart at det 6 poeng opp til Malmø da, så går det som et tog. Så vi må bare henge med. Vi må vinne kampene våre, så får vi telle opp til slutt. Men vi skal prøve å ta inn det som vi har ligget bak det. Og du selv har gjort det veldig bra etter at du kom hit til Göteborg. Tenker du fortsatt på landslaget? Nei, de har vel nok spillere da. Selvfølgelig hvis de har bruk for meg, så skal jeg alltid stille opp. Men det ikke noe jeg tenker noe særlig på. Det trenere, de tar ut sine spillere, så hvis vi gode nok så får vi være med, og hvis ikke så det noen andre sømmer. Så det sånn det. Strålende, Even. Lykke til videre. Okay.